Trøblet ditt som der nede. Man som på skiflyvning. At jentene skal hoppe langt, og det har fått det ønsket oppfylt. Opp til 22. Litt mer fart for Yuki Ito. Kanskje at værguden i tillegg har hjulpet til litt her, og sørger for at det litt lettere å fly langt igjen. Yuki Ito da. 180 meter hvertfall for å ta ledelsen her. Har hun veldig mange poeng å gå på til og til. Og kommer seg et langt stykke ned i bakken. Det er ikke 200 meter denne gangen på Ito, men det er et nytt langt hopp. Synes hun leverer godt her likevel. Der er pen hopping å se på. Det er rask utover kulen. Flyr jo så pent nedover. Nedslaget skal vi heller ikke klage på. Nei, herlig at Yuki Ito fikk være med. Let Yuki fly var hashtaggen som dominerte Twitter her, og det har hun fått lov til. Hun har jo bevist i aller høyeste grad da, at det her var riktig, og la henne få stille til start her i dette rennet. Ja, og tar jo ledelsen i tillegg da, og med det så er hun jo ikke veldig langt unna en pallplass i dette første historiske rennet, for det er tre jenter igjen på toppen. Det er Althaus, det er oppsett og det er cleanhet. Althaus hadde 0,8 poeng å gå på til Yuki Ito. Det er under en meter. Så hun må hoppe langt her, Althaus. Klarer hun det? Det er vel kanskje ikke helt langt nok for Katarina Althaus. Det er nok akkurat bak. ...190 meter på Althaus. Og tror hun kommer til å gå inn bak Yuki Ito også med den... Men oppe der, det så i hvert fall sånn ut fra den grønne streken. Ja, så får vi se hva fasit blir. Ja, lengden er jo den samme, men Yuki Ito fikk mer i vindkompensasjon, og det er Althaus klokker inn her, som bør gå inn bak Katarina Althaus, og hun er inne på en andre plass. Og så bare nevner vi kjapt at i Raw Air sammendraget, da. Så må Althaus slå Klines med 46,5 meter. Å se på Yuki Ito. Her er det følelser i spill. Altså, så kollegial konkurranse som jeg har sett de siste dagene. Blant disse jentene som har fått lov til å på skiflygning, tror jeg nesten ikke har vært vittne til på en idrettsarena noen gang. Nei, den fellesskapsfølelsen de har vist her er helt unik. Men nå Silje oppsett da. 211 meter første gang inn. Skal vi gå deg inn i tet her? Mellom skia, ja, fly langt over 200 og tar ledelsen! Silje Opseth leverer igjen! Ja, Maren Lundby kommer til å bli stående med Norgesrekorden. Nå som jeg er ferdig i Vikersund med 207 meter på Silje Opseth. Men for en flyver hun er! Ja, tre hopp over 200 i dag. Det lengste kom i første omgang med 211. Men det er så stabilt, det er så sikkert, og det er så skiflyvning! Ja, og se Silje Opseth her! Hun er så dyktigere ut fra kanten her, klarer å bare møte skiene sine, og nedover her så har hun så mye hastighet med seg, og bare flyr ned over 200 meters grensa. Ja, det er rått å se. Det er rått å se på Silje Opseth, og inn i tet her. Hun tar vel ikke igjen Freitag i Royal sammendraget, men det kommer til å... Være i nærheten, og så da skal det avgjøres både Raw Air og dette historiske første skiflyvningsrennet. Om det blir Silje Opseth eller Emma Klinets som blir stående i historiebøkene for alltid. Som den første vinneren av en skiflyvningskonkurranse på kvinnesida. Og Emma Klinets, hun har vært så rå her. Verdensrekord i første omgangen på 226 meter. Er så offensiv ut av kanten. Ja, der vinner hun Raw Air og fortsetter allikevel farten langt nedover bakken. Klinet mot den samme lengden igjen, og hun er en fortjent og suveren vinner. Hun er helt rå. Se. Jeg tror ikke det er så langt som det var den første omgangen med 223,5. Ja, hun leverer
levert hopp etter hopp etter hopp. Hun har flytt så langt I hvert eneste hopp I denne bakken. Ja, hun vinner denne Vikersundshelga her. En historisk seier. Klinets med seier I rennet, med seier I Raw Air og med verdensrekorden blir hun også stående med 226 meter. For et Raw Air for Emma Klinets. Ja, det er fortjent at det nettopp henne da. 5 av 6 hopp over 200 meter. Og 3 av dem over 220 meter. Nei, hun rett og slett helt rå, Emma Klinets. Og sitter igjen med verdensrekord. Ja, det så fortjent, den seieren her. Ja, fantastiske bilder. Skal huske på at det har vært mange slovenske seire her I Vikersund. Og det kommer en til I dag med Emma Klinets. Som vinner med 41 poeng ned til Silje Oppsett, 62,1 ned til Yuki Ito, som blir nummer 3. Maren Lundby på en sjetteplass I dette historiske rennet. Og det betyr også da at hun vinner Raw Air med solide 88 poeng ned til Alta. Altså 155 til tredjeplassen av Freitag. Da det ikke vanskelig å si at den seieren, den I aller, aller høyeste grad fortjent. Ja, lista inn her. Klinets 1, Oppsett 2, Ito 3 og Maren Lundby. Hun står klar på sletta.